hvem han var, hva han het, hvem hans familie var, venner. Alt var glemt. Alle minnene hans. Da jeg da kunne gå opp til ham og si hei, så så han på meg uten å kjenne meg. Og jeg måtte si ja, moren din. Jeg opplevde det som at han startet helt sånn fri harddisk da. Og så skulle det fylles opp igjen med alle inntrykk man får gjennom barndommen. Så gikk liksom hånden, jeg bare skjønte det ikke før den tok der, og så forstod jeg, just, det skjedde fordi det hadde den gjort mye, eller det var det som skulle gjøres, liksom. Jeg vil gjerne vite, prøve å forstå hva som skjedde. Hvorfor skjedde? Lyset var på en måte her, det er der jeg husker pæren, og det er jo en pære, det var ikke en lampe, liksom. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Åh, det er jo helt utrolig hva som skjer nå, så det skjønner jeg heller ikke. Gi du den da, ny til enda litt. En, du slapper enda dypere av. Ned, ned. I en dypere, rolig tilstand. Mm.